Johanne Stokke og Mads Strand Larsen, avgjørende betydning begge to i dag i den sterke 2-1-seieren på Gullbergene. Mats, du fikk ballen i mål litt ut i andre omgangen. Si litt om første kom først, kanskje? Ja, ligger under igjen til pause. Går ut i andre omgangen og kjører over dem bare. Junior skårer ganske tidlig, og så fortsetter vi å kjøre, og så skårer han da, og så ja, synes jeg vi kontrollerer greit inn igjen. Kunne ha fått flere mål på slutten nå. Det var ikke noe driller i krysset fra 20 meter, noen til målene, men det spiller ikke noe rolle. Nei, altså mål er mål. Altså, ja. Det, altså, det som jeg skårer, det er jo Jørgen sitt mål egentlig. Det er jo det er han som gjør alt, så det er jo bare å være der i setningen. Johannes svarte ikke noe nettsus på deg, naturlig nok, som siste skanse, men gjorde en god kamp i dag. Partiet å være med på det. Ja, jeg synes det var artig å spille treningsfotball igjen. Litt uheldig på målet, men ellers så har jeg noen fine redninger, så det var artig. Hva tenkte du på før kampen? Hva hadde du som egne oppgaver i dag? Nei, fortsett med litt jeg har gjort i 50-årsjoner. Nå var det offensiv i hodet og bare jobbe med det jeg har gjort på trening i vinter og stå på det. Så. Det var det enkelt og greit. Det var som du ville ha sagt, det var trivelig på Gullbergene i kveld? Meget trivelig, kan vi si. 2-1 borte mot Steinkjær, det er bra da, med sterk hjem. Hva er viktig for oss før Tynset til helga? Nullstill. Altså, hjelper ikke noe vi har gjort her nå. Hvis vi ikke skjerper oss, skal jeg si. Altså, hvis vi ikke gjør det samme igjen da, mot Tynset, så må bare se fremover og trene bra uke her og klient det på nytt på lørdagen. Vi er på gang igjen? Ja, jeg vil si det. Vi er jo på gang. Kanskje ikke helt frisk med det enda, men begynner å nærme oss hvertfall. Ja. Mm. Mye av spillerne er tilbake fra skade. Og mye bra trykk på trening for tiden, så det har kommet på plassene, så det er veldig bra. Begynner å ligge på den. Takk for det, gutta. Yes.